vi kommer oss ned på 10 meter. Hadde bare alle fått oppleve undervannsverden, så tror jeg mange flere ville skjønt at vi trenger å gjøre noe. At vi må gjøre noe. Skal vi ha en oljekatastrofe, skal vi ha en deep water horizon i Norge før man tar de marine nasjonalparkene på alvor? Se ned i havet, så ser man hvor rik det er og hvor fint det er, så skjønner man at jøss. Tenk hvor lite vi egentlig har oppdaget der nede. Og hvor lite tiltak vi egentlig gjør. Nå har vi sjansen til å gjøre noe før det skjer noe alvorlig. Det har jo egentlig skjedd noe alvorlig i Indre Oslofjord allerede. Kjøttetende bakterier inne på Søringa, liksom. At det er ikke bra å bade for mennesker engang i Indre Oslofjord. Det er ikke torsk igjen i en fjord hvor for 60 år siden så ble det fisket tunfisk. Så jeg vil jo bare oppfordre folk til å ta på seg mask og snorkel neste gang de er på tur langs havet og titte litt ned i en magisk verden. Nå kan det jo virke som at samfunnet er veldig preget av kortsiktige prosjekter og investeringer. Men havet er et evighetsprosjekt. Og det prosjektet kan det gå veldig bra med. Men det avhenger av at vi viser at vi bryr oss her oppe på land. At vi gjør noe med engasjementet vårt.